ALS Ice Bucket Challenge. We would like to nominate Vålerenga ishockey, Svein Erik Edvardsen. Ok, jeg takker dere Lørenskog 2000-laget for at jeg ble utfordret til å være en del av Ice Bucket Challenge. Her er det en bøtte med is. Det er 0,7 grader. Jeg har registrert at mange andre bruker lunka vann. Det gjør ikke jeg. Jeg står nå på Mjøsa. Flott bakgrunn. Og som sagt, 0,7 grader i den bøtta. Jeg utfordrer advokat Jon Christian Elden. Beste komikeren i Norge, Rune Andersen. Økonomiansvarlig i Lørenskog, Monica Johansen. Og hele gutter 14-lager til Sanner, som vi dømte på onsdag. Nå må dere gi litt tilbake igjen. Og ikke minst, helt til slutt, Per Ivar Stabær, tippeliganummer, som utfordret meg tidligere når vi skulle bade i Mjøsa for kreftsaken. Hva gjorde jeg mot hockey mot kreft? Nå er det Ice Bucket Challenge, folkens. Veldig bra. Og bare for å vise at vi virkelig leverer når jeg blir utfordret av et breddelag eller yngre avdeling i Lørenskog, så bader vi i Mjøsa i tillegg, og det er 5. september. Null problem. Nå skal dere kjøre isbiter, altså. Elden, Andersen, Johansen, Stabær og hele gutter oppe på Sanner.